Ja, Tone, vi vinner 36-24 her hjemme på Flint. Hvordan vil du oppsummere kampen? Nei, jeg synes vi fikk en bra start på kampen, og vi holdt det i første omgang. Men til tider i andre omgang så falt det litt, og det har liksom vært målet og klart å holde hele kampen. Men jeg synes vi klarte det i lengre perioder nå enn før. Hva synes du om egen innsats i dag? Du blir også kåret til banens beste. Nei, jeg synes det var veldig gøy. Endelig fikk jeg litt mer tid, og det hjelper jo veldig på selvtilliten. Neste kamp er borte mot Stabæk, tror du, før kampen? Nei, jeg håper på at vi kan starte like bra da som nå, og at vi klarer å holde det enda lenger gjennom hele kampen. Viktig. Tusen takk. Ja, Fred, hvordan oppsummerer kampen? Synes vi spiller lave skuldre, masse stemning, trøkk fremover, ganske trygg i bakover første omgang. Veldig mange flotte mål og kombinasjoner og ting sitter. Andre omgang da, ja, egentlig angrepsmessig fortsetter det, men vi får ikke like mange kontringer mot denne forsøkene, det henger nesten ikke sammen. Jeg synes det er litt synd, fordi jeg har egentlig veldig god kamp på få teknisk feil med det som vi hadde litt fokus på. For masse kontringskamp. Men så og så bakover andre gang, så kanskje det er litt av den plotte seg. Thank you.